Velkommen. Vi skal nå begynne å se på vektorer i et tredimensjonalt koordinatsystem. På bildet her så har jeg et vanlig koordinatsystem med en x-akse og en y-akse. Og da kjenner jo vi godt til at vi kan lage noen punkter her. Vi kan for eksempel skrive at O for origo har koordinatene 0,0, slik. Da får vi et punkt der. Vi kan lage et punkt A, som har koordinatene 4,3, slik. Da får vi et punkt A her sånn. Vi kan også lage en posisjonsvektor. Da kan vi skrive vektor mellom punkt O og punkt A, så ser vi at vi får en vektor mellom disse to punktene her. Når vi nå skal utvide koordinatsystemet vårt med en dimensjon til, så tenker vi oss det som en ny tallinje som står helt vinkelrett på x-aksen og y-aksen. Og det betyr at dette blir en tallinje som peker da rett mot oss, eller rett inn i skjermen eller papiret. Og da trenger vi en koordinat til for å beskrive dette. Og hvis jeg nå lager et punkt B, så vil jo den første koordinaten, den vil være x-koordinaten, så vi kan godt plassere den på x lik 3, for eksempel. Og vi kan plassere den på y lik 5. Hvis vi nå legger til en ny koordinat, så forteller vi oss hvor på den neste aksen, altså den som går ut og inn av xy-planet, som er på en måte det arket som blir definert av x- og y-aksen. Hvis jeg nå setter verdien 3 på denne her sånn, så får vi et nytt punkt B. Og forløpig ser det ut som det ligger på x lik 3, y lik 3. Vi kan godt lage en vektor mellom origo og punkt B også. Og den vil være en ganske vanlig vektor, ser det ut som. Men hvis vi nå begynner å vri litt på koordinatsystemet, så ser vi at dette punktet P, det svever faktisk over planet. Og det kan vi se. Hvis vi vrir på koordinatsystemet nå, så ser vi da dukker z-aksen fram, og punkt B ligger nå på verdien 3 på z-aksen, mens denne posisjonsvektoren fra origo til punktet A, den ligger i xy-planet. På denne måten her sånn. La oss lage et nytt punkt. Vi kan lage et punkt C, som ligger i x lik 4, y lik 4 og z lik 2. Da ser vi at nå dukket det opp et punkt C her. Det ligger også nå et sted midt i rommet. Det grå planet som vi ser her, det er xy-planet. Når vi nå lager en vektor mellom origo og punktet C, så ser vi at denne vil da gå ut og ut i rommet på den måten her. Så eneste forskjellene mellom et todimensjonalt og tredimensjonalt system er tilstedeværelsen av denne ekstra koordinaten, som vi da betegner som z-koordinaten. Og z-aksen er da en akse som står vinkelrett på x- og y-aksen. Så alle disse tre aksene står vinkelrett på hverandre, 90 grader på hverandre.